Det er jo fuckings Tenet at jeg må gå tilbake i tid for å leve på det hotellrommet. Hvilket hotell? Det er forkastelig. Jeg har aldri i mitt korte liv blitt så sint. Det var her en dag, også for et par uker siden, hvor jeg ble låst ute av mitt hjem. Jeg sto og ringte på og kom ikke inn, for jeg hadde ikke nøkkel. Så jeg går inn på hotels.com. Der har de et hotellrom igjen, så jeg bestiller et hotellrom, 1500 kroner, på Best Western Kampen. Voyer ned til Best Western Kampen. Jeg ringer til en nattresepsjonist som sier at nei, her stengte innsjekken klokka 10. Jeg hadde bestilt det 12:15. Så enden på visa er at jeg må da dra hjem igjen og klarer til slutt å oppdrive en ekstra nøkkel og komme meg inn. Det er ikke poenget. Poenget er at jeg tenker at dette må da være mulig å løse med hotels.com. Etter et par dager, jo da, riktig nok ganske kjapt og effektivt, så får jeg svaret med at nei, det er ikke mulig å få tilbake de, for det har Best Western Kampen allerede debiteret. Så de pengene har gått ut og blitt betalt til Best Western Kampen. Og mitt oppmøte, 2 timer etter resepsjonen var stengt, det har da blitt ført som en no-show fra hotellets side. Så har jeg altså da ikke fått igjen en krone fordi de pengene har gått ut, som om hotels.com ikke har flere penger, som om de lever fra hånd til munn og bare har de pengene som kommer inn fra meg, som om ikke de har 1500 kroner å betale tilbake til meg for et hotellrom jeg ikke fikk brukt fordi det var stengt 2 timer før. Det er jo fuckings Tenet at jeg må gå tilbake i tid for å leve på det hotellrommet. Hvilket hotell? Det er forkastelig. Jeg har aldri i mitt korte liv blitt så sint. Fy faen. Og de mener jo da at jeg skulle gått inn på den annonsen og sett at hotellet stengte for 2 timer siden, men det var jo mulig å bestille det. Jeg går jo ikke inn og leser betingelsene da. Det er jo som å selge meg en matrett og så si, jo men leser du ikke oppskriften? Det er jo fullt av barberblader i den kaka her. Er du helt idiot? Det går ikke an!